killermaskin. Jeg har tre på alt. Men hvis du får siger på en oppover her nå, stopp eventuelt oppå der, og så hekter vi tall så du får... Kjem du unna, ikke sant? Kjem du unna. Ja, hvis ikke så vrenger vi rundt der, men da kan du slippe ned, så det ikke noe problem. Tror du om det? Blir bra, da. Du skal vri sikkert... kamera på deg selv, ja, det skal bli bra. Det blir jævlig bra. Hvor bra så gamle nukkene er godt. Sjelden har ikke gått så stille på lenge enn traktoren. Jeg tror du kan kjøre litt lenger til høyre. Ta stopp der du. Ja. Hadde du fått rygget hengeren rett opp under her nå, så kunne jeg bare slapp den opp på hengeren. Da prøver vi det. Ja, må huske lysa. Nå er det det kjedeligste. Takk for han der. Takk for det du.